Strafferunde, 47 minutter i tillegg. Det er jo ingenting mot Bjørndalens 4 timer og 48 minutter. Men han er dessverre ikke her. Emil, en av de store favorittene. På start nummer 2 har vi en annen. Fra Markane med 8 verdenscupseiere, 8 VM og OL-gull og 15 VM og OL-medaljer. Tarjei Bø. Skal vi se hva han var. Bronsebø, som han ble kalt i kontolagt, de kan varte opp med i dag på denne felles starten. Det blir spennende også det med duellen Svensen mot Bø, men det er mange andre som skal ha et ord med i laget. En av de kommer nok fra idrettslaget Bevern og Kongsberg med start nummer 3, Erlend Øvring. Byen til går har gjort sine saker bra i verdenscupløpene. Han har fått sjansen i år, 2x14. plass der, en 7. plass fra tidligere som det beste individuelle resultatet i verdenscup. Og så må vi heller ikke glemme mannen som har vært her under hele mesterskapet, Henrik Labelund, med bronsemedalje også på normalprogrammet. Har en annen plass igjen, mikstafett denne sesongen, 2 individuelle tredjeplasser i karrieren, VM-gull på stafett fra Nove Mesto 2013, og det er en vi må se opp for 6. plass denne sesongen. Så det er 4 av de største profilene på start. Vi skal hilse på flere underveis her. Vi får ta de litt etter hvert, for nå er vel fokuset å få de ut fra start her med 1 minutt og 15 sekunder igjen. Nå 30 mann i første pulje, så går det 2 minutter, så starter vi de 30 neste. Vi har også Vegard Bjørn Gjermushaug her med start nummer 5. Vi har Andreas Dahle Værnes fra Trondheim, prøvd seg i verdenscupen i år med start nummer 6. Vi har Martin Eng på start nummer 7. Kristoffer Langøen Skjelvik fra Os på start nummer 8. Tidligere norskmester, vant vel denne i fjor. Veteransborg Guregard fra Vingrom på 9. Og Tore Leren, tidligere juniorverdensmester, på start nummer 10. Vi kommer tilbake til feltet etter hvert som vi får de ut i løypa, men det er snart bare 40 sekunder igjen til NM. Fellestart på Fed Ski Arena. Hvordan er det med publikum? Er vi klare for NM fellestart? Ja, det er godt. Da teller vi ned. 30 sekunder igjen til start. Guttene er i gang. Noen var mer interessert enn andre i å sette opp parten. Jøntegård er vel den som er hissigst her. Svensen i innersving har vel ikke lyst til å gi fra seg den posisjonen heller. Også Erling Aalvik med en lynrask start. Han har skutt seg litt ut av medaljekampen under henne, men gått fryktelig godt på ski, Erling Aalvik, som har startet nummer 11 fra Kvammerhamn. Nå skal vi også regne med i fellesstarten her sånn. Ser dere publikum, hele den lange rekka med 30 mann. Vi har på, vi kan nevne noen til her, 1.20 til neste start. De gjør seg klare. 11 er Aalvik da. Erdal nummer 12. 14 er Erik Bratti, norgesmesteren på 20 kilometer. 15 fra Sirdal skilag, Marius Norø Ingebrigtsen. Håkon Svaland er fra Birkenes, start nummer 16. Syver Nygaard, Byåsen, 17. Anders Magnus Bratli, tidligere ungdomsverdensmester, på start nummer 18. Minuttet til neste start. 19 Bjarte Mørkve fra Eldar. Tommy Grøtte, 20. 21 Øystein Ulekleiv, 22 Martin Lindland, 23 Tommy Luxinger, 24 Bjarte Solvang, kongepokalvinneren fra i går, 25 Åsmund Kjølmond Steien, 26 Amund Hoff Thomassen, 27 Jarle Mittjell Gjørven, 28 Thomas Venne fra Voss og Norges Bakerie, Marius Hol fra Målselv, 29 og Thomas Berger Foyn med start nummer 30. Det var hit 1. Vi har snart bare halvminutt igjen til det andre hitet skal ut her også. Det er 30 sekunder til start der nå. Det er 32 Joachim Halde Andersen fra Asker som alltid har et skutt her foran 31 Per Arne Bakken fra Os. Minner om at disse gutta skal også inn på totallista her med sitt start, sin
intervall 2 minutter bak da, så vi får holde et litt godt øye med hvordan de legger seg på listene etter de forskjellige skytingene, men normalt så skal jo medaljene fordele seg I den første pulja her, så normalt skal det det. Nå har vi føre. Litt også en overraskelse. Kanskje de glir inn pulje 1, de pulje 2 her. Det snør litt på arenaen nå, da det vel aldri noe fordel å gå først I løypa. Ser dere startnummerne videre da? Første startnummer I pulje 2 var altså Per Arne Bakken, og han hadde startnummer 31. Så ser dere de øvrige startnummerne på storskjermen akkurat nå fra pulje 2. Ja, ja, folkens. Vi har hele feltet på veien. Skal vi prøve å klappe litt takten til den fine sangen da? Klarer vi det? Få litt varme. Ikke søl med kaffen. Vi klapper litt takt her. Ja, det bra! Kom igjen, vi klapper takten. Her kommer hele feltet på vei inn til første skyting NM fellesstart for menn senior. Ja, flott publikum. Heng med nå. Svensen og Bø og Bjønte går på skive 1, 2 og 3. Lammelund fullt hus I alle fall, og det samme med Bø, vel? Og Svensen, ja, der de med, og Bjønte går da, han, der står det en par blinker. Maru Sol var først som reiste opp, men der sto det vel 1-2 også på skive 29. Noru Ingebrigtsen også fullt hus, det bra med her etter første skyting, Marius, det bra. Og Anders Magnus Bratli også fullt hus, men det Henrik Lavelund foran Gurigard her for Norges Bakeri og Vingrå om idrettslag Vettene. Det Ingebrigtsen og Tore Leren og Skjelvik. 8 mann på 8 sekunder. Sånn skal fellestart være, vet du. Dette ærlig. Og så kommer nummer 28 også. Thomas Fenne der på 17. Anders Magnus Bratli på 19. Og Jørven på 19 sekunder. Og Grøtte på 27. Det 12 mann det. Ja, her svinger det bra. Etter den første skytingen I hvert fall. Så det Foyn og Bratli, altså Eirik da. Og... Erdal I Norgeskøp trøya der, og Hol da 38 bak etter de to strafferundene. Og så det startnummer 7, Martin Eng, som også har vært I strafferund. Det har begynt å gå også to ganger, disse gutta vel. Og da de på 44 og 48 sekunder, Bjarte Mørkve, Olvik 50 sekunder bak. Vi I gang, folkens. Så var det Tommy Luxinger som fikk startet litt midt mellom puljene her. Var litt uheldig med å rekke starten, men traf full 4. Og så det pulje 2 som gjør seg klar til sin første skyting, folkens. Fullt hus, det veldig bra start det. Vi vet at der har det gått 7 minutter siden Labelund svingte, eller unnskyld, 7 minutter for denne pulja, og ledertida til Labelund 6.57. Det blir ikke så mange sekundene bak her, og I nærheten av topp 10, de med fullt hus I denne pulja. Det skal vi få på listen etter hvert, så det blir jo noen endringer. Mjåland inne på 9. Han 15 bak Labelund, sånn sett fra denne pulja. Og så det Juveli og Bergli og Grøtte, unnskyld, Juveli og Bergli som de neste I denne gruppa. 13 og 14 og Kolbjørn Ulvund på 15. De fra gruppe 2. 9, 13, 14, 15, de fire beste ut her. Hallo, kan jeg høre meg, Ole Kristian?
Jeg står her med deg som Morten og Djupvik. Det var kaldt, vet du. Ja, litt kaldt, men det må jo regne med. Det vinter, så såpass må vi tåle. Du har sett du fyger rundt her i korridoren og ute og far rundt forbi på stadion. Du ny i forbundet, du. Ja, det stemmer. Jeg begynte nå i 1. mars og skal jobbe som idrettssjef. Så jeg har vært her på Feda i Sirdal tidligere, men da i langrenn, eller med langrenn. Så nå er det skiskyting, og det gleder jeg meg til. Det blir veldig spennende. Og hvilken rolle du får? Du, jeg skal jobbe som idrettssjef, så jeg skal ha et overordnet ansvar for kall det all sportslig aktivitet, eller avdelingssport. Det vil si både landslag, elitedrifter, men også ut imot klubber og kretser og rekrutteringsarbeid. Spennende. Kan jeg få et litt... Hvem vinner? Altså, nå er det jo NM, og da er jo jeg litt sånn lokalpatriot. Altså, da sier jeg Tarjei Bø. Ja, skal vi se. Skole Kristian. Tarjei Bø, hvis det var tipset, så er ikke det så gærent til første skyting. Han var på fjerde, 5 sekunder bak Labelund. Sammen altså Henrik der, sammen med Veteransborg, Gurigar, Hegle Svensen, Tarjei Bø, Øystein Ulekleiv, Tore Leren, Marius Nore Ingebrigtsen, Kjelvik, Valer, Mjåland fra pulje 2, den beste der oppe på en 9. Så det var ikke så stor utskillelse etter 1 av 4 skytinger. Vi gjør klar, vi er klar for mer moro inne på standplass. Det gjenstår 3 skytinger i denne NM-øvelsen. Fellestart for menn senior, det blåser, det snør. Hold på hatten og kaffen, og følg med Labelund sammen med Tarjei Bø her på vei inn til den andre skytingen. Skive 1, Labelund 2, Tarjei Bø. Svensen, Ramsborg, Jørgar også på vei inn. 3 og 4. Kommer flere her nå, jevnt før skyting 2. Henrik Labelund, han klemmer til, og det gjør Tarjei Bø. De følger hverandre tett, de to i teten. Har vel ikke lyst til å bli tilskuer til gullkampen, Hegle Svensen heller. Fullt hus på Emil på skive 3 der. Kjelvik får vel en bom. Men da tar vi teten ut. De som ser storskjermen, Henrik Labelund, noen få meter foran Tarjei Bø. Gurigar med fullt hus. Vetle Ramsborg, Gurigar er fortsatt med i medaljestriden. Halvveis på standplass er vi. I det Svensen kommer ned bakken. Er 15 bak Labelund og 12 bak Tarjei Bø. Loro Ingebrigtsen også fullt hus. Det er meget bra, Marius. Henger bra med her i det. Vetle Ramsborg, Gurigar er på fjerde plass. Ned bakken og ut. 28 bak Labelund. Røse, Noro Ingebrigtsen, 34 bak, oppe på en super femteplass. Så er det Skjelvik på sjette, sammen her med Vegard Bjørn Gjermundshaug og Marius Hol. Da må vi ikke glemme Vegard, i og med at han ikke stoppet på skjermen der, hvis det var, alt var riktig med det. Så er det Eirik Bratli, som nå er på da, en... 9. plass ut her blir vel det. Vi er klar for andre skyting også for den andre pulja vi. De er inne her nå. Det
Vegard Bergli skyter strålende og har nå vært ute i 14.25. Ledertida, nei, unnskyld, 12. Og ledertida er 12.26, så han er ikke så langt unna skal være. Bjørland fikk en runde her på den andre etter fullt på første skyting. Ledertiden ute er 13.44, sånn skal det være, og så skal vi ta riktig punkt her og se om ikke han er i nærheten av de 10 beste. Det er Bergli 1.01 bak Lave Lund. Sånn er det. Den beste mannen i heat 2. I og med at vi fikk Bergli inn topp 10, så kan vi jo nevne de 10 beste her nå. Labelund foran Bø med 3 sekunder, Svensen 15 bak, Vetteramsborg, Gurga 28, Marius Nord og Ingebretsen 34, Skjelvik 41, sammen med Gjermundshaug og Marius Hol. Da er Vegard Forsuna også, Erik Bratli 9, og det var 10. plassen til Bergli som går i heat nummer 2. Thomas Fenne da 11, Siver Nygaard 12, Kjølmon Stein 13, Ulekleiv 14, Olvik 15. Og annen mann i heat 2, Stian Johansen er 17. mann totalt når vi slår sammen klassene etter 2 skytinger på denne fellestarten. Og Ronny, du må melde deg på med intervju der, tror jeg. Vi holder ut her med 2 skytinger igjen, så skal vi snart få litt svar på hvem som stikker av med medaljene her. Hvordan dette blir da, med ikke så lenge til vi er inne på 3. skyting heller. Labelund og Tarjei Bø i teten. Ja, publikum, de går sammen her nå. Henrik først, Tarjei like bak. Skal vi gi en applaus til gutta på vei inn til 3. skyting? Blir det moro å se hvordan dette blir. Henrik Labelund på skive 1, Tarjei Bø, skive 2. Det var strålende av Labelund. 2 runder på Tarjei Bø. Fullt hus, Henrik Labelund. Nå får han en brukbar luke her. Svensen på skive 3. Og rykker fremover i medaljekøen Emil Hegle Svensen etter den oppvisningen der. Det blir noe halvminuttet opp til Labelund, i hvert fall snaut det kanskje. Men det gjenstår en skyting, og han passerer Tarjei Bø, som måtte innom strafferunden 2 ganger. Nå skal vi ta tida ved passering. Det har gått 25-27 sekunder når han kommer ned bakken der, Svensen. Han er, ja, får vi se hva klokka sier, rundt 25 skal det ikke være det da. 28,4 bak Henrik Labelund. Da er det ikke så lenge før Bø kommer heller da. Og han er på bronseplassen. Bronsebø fra Conti Olahti. Får vi se hva det blir i dag. 39,4 bak. Han er 11 bak Supersvensen ut på nest siste runde. Er det Vegard Bjørn Gjermundshaug som er på 4. plassen, 54 bak. Han har bare 15 sekunder opp til Tarjei Bø på bronseplass. Det er flere på vei ut der nå. 5. plassen skal vi også ta ut. Det er Kristoffer Langøen Skjelvik som har den. Det har gått litt over minuttet. Det er 1.14. Han har 20 sekunder opp til 4. plassen. Og er nummer 5, altså Kristoffer Langøen Skjelvik, før den nest siste runden. Er på 6. 1.24 bak. Vetteramsborg Gurgaard på 7. 1.31. Marius Hol på 8. 1.32 bak. Og der er også Erling Aalvik oppe på en 9. 1.35 bak nå. Vi har 10. plassen også, vi, på vei ut her. Thomas Fenne og klokke 1.43. Så er det Ulekleiv og Ingebrigtsen og Steien som er på de neste plassene, og Nygaard også rundt topp 15 her med 3 av 4 skytinger unnagjort.
Hvis du har med deg noen, Ronny, så melder du deg pent på her når vi venter litt på neste gruppe inn. Ja, det har jeg. Har to jenter fra Sandnes her. Og hvem det? Kristine Bø. Hege. Og dere kommer her i dag av en helt spesiell grunn. Hvorfor? For å se på Emil og Tarjei. Er det så spennende? Det er kjempespennende. Og du, hvorfor kommer du her? Nei, jeg skal se på eliten. Har dere sett de før? Dere kommer fra Sandnes, det er jo Blink der. Ja, vi har bare sittet på Blink. Har dere snakket noen ganger med de her? Ja, litt. Har du også det? Nei, kanskje det. Og hvem er det som er best av de da? Hvem heier du mest på? Tarjei. Og du? Tarjei. Begge Tarjei. Ja vel, men da vil jeg forvente at jeg hører litt mø lyd når han kommer igjen neste gang, for nå ligger han litt bak. Ja. Ja, det er mest greier med. Det er kjempebra. Kan ikke det, hvis Tarjei vinner, så må det komme bort til meg etterpå. Er det greit? Ok. Og hvis Emil vinner, hva skal vi gjøre da? Det er bra det, ok. Det er det, ja. Ja vel. Men takk skal du ha for praten. Hyggelig. Ja, det var hyggelig. Får vi et jubel på Tarjei nå? Ja. Nå? Ja, nå. Nei. Ok, Ole Kristian. Det er sånn da. Jeg sier Henrik her da. Heier på Henrik her nå. Litt ekstra. Han leder jo så fint ut her etter tre skytinger. Men Bergli, som var best i pulje 2. Tre runder på han og inn i strafferunden. Mjåland fullt hus. Gjør et kjempeløp her, Andreas. Og det er moro. Skal vi se når han kommer ut etter tre skytinger. Også plassen i... I totalen da, så det blir litt rart når vi slår sammen, men vi har vel noenlunde orden på det. Skal vi se her på vår venn fra Birkenes, Andreas Mjåland. Og han er nummer 15, ja, etter... Tre skytinger, best av de i den andre pulja her, sånn med 0-1 og 0. Men situasjonen før vi straks får avgjørende skytingen her er jo at Henrik Labellund hadde en luke på 28 sekunder til Svensen, 39 til Bø. Da har jo Bø virket litt piggere i sporet her, og får vi se om han tar igjen Svensen, og de kommer likt. Vet ikke, og så er Vegard Bjørn Gjermushaug, da bare 15 bak Bø igjen, og har 20 sekunders luke til Skjelvik Gjermushaug. De er nummer 4 og 5 etter tre skytinger. Vi får se hvordan det drar seg til på den aller siste. Hadde jo et fantastisk VM, Tarjei Bø, med tre bronsemedaljer og en sølvmedalje på herrestafetten, og fant virkelig formen til VM i Kontiolahti. Ja, avsluttet vel egentlig ganske bra også i Hantimansisk når verdenscupen hadde sin finale der, men... Mannen som er i førersettet på denne NM-fellestarten, han kommer fra Oslo skiskyttelag, og han er på vei inn til siste stående skyting, og han heter Henrik Labellund. Han skal gli over standplassen nå, og så skal han ned på skive 1. Det er fjerde og siste skyting. Det er NM-fellestart på Fed Ski Arena. Ja, det ble to runder der. Hegle Svensen på vei inn mot skive nummer 2. Tarjei Bø også på vei inn. Det er fortsatt noen sekunder mellom disse gutta. Da er det skive 3 på Tarjei Bø om et øyeblikk.
Skive 2 og 3 som gjelder nå, publikum. Og Vegabjørn nærmer seg også på veien. Skal på skive 4 om noen sekunder. Svensen med 2. Og se på Tarjei Bø da med fullt hus, men rekker han fram til ryggen til Henrik Labé Lund der på vei ut av strafferunden. Bjørn Hermundshaug får vel også en runde. Ja, Henrik er i bakken han. Det blir en liten sekundstrid på slutten, men Labé Lund har fortsatt ledelsen. Og Tarjei Bø, hvor blir du? Der kommer du, og da får vi se på klokka. Det blir drøye 10 sekunder, rundt 10 sekunder, 11,6 sekunder. De siste 3 kilometerne i sporet. Han prøver nå å jafse innpå med en eneste gang, Tarjei Bø. Vegard Bjørn Hjermundshaug ut på bronseplassen og har da noen sekunder på Svensen, som er nummer 4. Er nummer 4, og det er 13 sekunder mellom Hjermundshaug og Svensen før de siste 3 kilometerne. Dere ser jo opp i bakken der også, gutta går da. Holvik med fullt hus. Gurigar med 1 runde. Vi tar med oss litt skytteresultater også. 11,6 er spørsmålet. Vi ser vel at Bø fortsatt har noen sekunder opp til Labé Lund. Kanskje ikke noen færre enn de 11 det var heller, men det får vi ta litt etter hvert. For vi ser jo et godt stykke opp i løypa, denne 3 kilometeren som avslutter det hele. Labé Lund foran Bø og Hjermundshaug, 11 og 36 sekunder. Hjermundshaug har 13 å gå på med i kampen om bronsen mot Hegle Svensen. Som igjen da, og femteplassen var Olvik, 31 bak Svensen, 1,20 bak Labé Lund, Skjelvik på 6., Fenne på 7., Gurgard på 8., her kommer det flere, Ulekleiv 9, Hol 10 og Steien 11 og Bratteli 12. I hvert fall Ulekleiv, Hol og Steien er jo helt likt ut her i kamp om 9. plassen, og med 9 sekunder til plassen foran for disse to, så er det Værnes. Værnes på 13. Ingebrigtsen og Thomassen og Mørkve og Nygård. Det er 17 mann ute nå på den siste runda. Så er det pulje 2 også på veien her til siste stående, vi skal ikke glemme det. Det er start nummer 44, Andreas Mjåland, som skal opp på skive 1. Det er en runde det på Mjåland her. Så får vi jo, ja, skal vi se. Det er nærmest vel snart 4 minutter siden de stakk, i hvert fall drøye 3 siden de stakk ut i teten her, Labé Lund.
Da er det vel bare å speide etter Henrik og Tarjei, de som kjemper om gullet. Det så da ut at Labelund i motbakken der var veldig, veldig pigg da, og vanskelig å få tak i for Tarjei Bø. Men han går jo av og til noen supere siste runder også, Tarjei Bø. Så det blir spennende å se den gullduellen mellom disse to. Så Svensen da med 13 sekunder opp til Vegard Bjørn Gjermundshaug. Jeg er ikke helt sikker på at Svensen er i superform til å tette den luka, men det svaret får vi om noen små, små strakser her. Dere ser på storskjermen resultatlista som det var før den siste runda som skal avgjøre kampen om NM-medaljene her sånn. Der kommer Henrik Lavelund, og da publikum skal gjøre oss klar med en skikkelig applaus og litt jubel her. Vi tar da Henrik imot. Er han da helt alene? Ja, han er det. Han er det, og har holdt bra unna på den siste runda og er på god vei mot en NM-titel. Da har vi Henrik på vei inn på oppløpet her. Han kikker seg rundt og har jo kontroll. Nå er det bare å nyte øyeblikket. Henrik Labelund på vei inn mot et NM-gull. Og han vinker. Han koser seg her nå. Vi gratulerer og vi applauderer Henrik Labelund! Og så er det Tarjei Bø som er i svingen der nå. Har kontroll på sølvmedaljen. Da synes jeg, folkens, mannen som gjorde det så flott under VM i Kontiolahti, tok med seg mange, mange medaljer, at vi gir han en applaus for NM-sølvet i fellesstart, folkens. Tarjei Bø! Og Vegard Bjørn Gjermundshaug der inn til en bronsemedalje. Vi gratulerer! Og da kan vi juble litt for Emil også, kommer her på vei mot mål, Hegle Svensen. Gjorde veldig mye, veldig bra i denne fellesstarten, Emil, men så ble det litt røbbel akkurat på siste skyting, og så glir han da utenfor seierspallen. Men vi tar den godt imot uansett da, når han er på vei her til fjerdeplass, Emil Hegle Svensen. Så vi bare tar en Erling Olvik også til femteplassen i NM, og så skal du fyre løs med medalje, gutta Ronny. Her kommer Olvik og går inn til femteplass. Vi gratulerer med det. Vær så god, Ronny. Takk skal du ha. Og så var det Henrik. Nå ble det til topps. Ja, det var gøy. Det var veldig moro å få til et ordentlig løp. En liten revansj for deg i går, så det var veldig gøy. Så må jeg få takke Tarjei for å låne ski i dag. Vanske herren. Ja, det var gøy å se deg her, Tarjei. Jo, takk. Det var artig å gå. Nå ble det, det ble ikke noe NM i sprint, det ble heller NM i venting. Men hvordan var det å gå her i dag? Ja, det var tøft. Det var en av de første løpene i vinteren. Jeg gikk ikke helt i kjelleren, men før det var veldig tungt, så det var kraftprøve. Og så har du avansert en plass opp på pall i forhold til det du har vært vant med i vinter. Ja, den er en opptur det her. Ja vel, det må få det noe tøy, så får vi prate senere kanskje. Vi får blomsterseremoni!
Da gjelder det fellesstarten for menn senior. Nummer 1 og vinner av dagens løp fra Oslo skiskytterlag, Henrik Labbe Lund. Og det en av de lokale heltene, Linda Grubben, som gir premie. Nummer 2 fra Markan IL, Tarjei Bø. Nummer 3 fra Alvdal IL, Vegard Bjørn Hjelmenshaug. Og vi gir dem en stor applaus.